Tusen takk, Anne. Tusen takk til Klimastiftelsen og Kommunalbanken og Klimapartnere for invitasjonen og muligheten til å prate litt om juss. Skal man jo spørre seg hva en jurist har i et selskap å gjøre. Klimarisiko og klimatilpassning handler jo i veldig stor grad om å forebygge og redusere problemene som kan oppstå på grunn av klimaendringer. Men så er det jo sånn som både Lars-Henrik hintet til, og som du nevnte noe annet, at noen ganger så går det galt, og det er en erkjennelse som vi også må ha med. Deler av jussen knyttet til dette handler også om å forebygge skadene og lage regler og rammeverk som gjør at påvirkningen på samfunnet blir minst mulig. Men det jeg skal snakke mest om i dag, det er litt sånn avansert form for svarteper, nemlig hva som skjer når noe faktisk går galt, og hvem som sitter med regningen da. Og sånn sett så er den illustrasjonen som er brukt for dette arrangementet symptomatisk illustrerende. Vi ser jo en hel rekke med forskjellige hendelser på bildet. Ting som går galt, traktorer som havner i elva, og avlinger som går i stykker, og elbiler som mangler strøm, og bruer som detter ned. Pussy nok så ser det ut til at det kun er to ting som klarer seg godt, nemlig rettssystemet og flytrafikken. Så får vi se om det da slår ut på den måten. Men altså det jeg skal prate om er ansvarsrisiko. Det er en del av den litt større søksmålsrisikoen. Det har også vært en utvikling på området her med hva man kan bruke som grunnlag for søksmål og rettergang. Og Mark Carney, som Lars-Henrik nevnte, var en av pionerene på det området. Han definerte blant annet ansvarsrisiko i 2015, og den er også godt forklart i rapporten fra Klimastiftelsen som kom i 2018. Regjeringen bestilte også en NOU, en rapport om klimarisiko, som kom på senhøsten, tidlig vinteren i 2018. Der står det også en god del om disse ulike typene søksmål som kan ha forbindelse til klima, klimapolitikk, klimatilpasning og klimarisiko. Vel verdt å sjekke opp, sammen med oversikten til Columbia University over globale klimasøksmål. Men det er også det store bildet. Det jeg skal konsentrere meg om, det er den ansvarsrisikoen. Og den biten av det rettslige terrenget handler da om erstatningskrav for beslutninger eller mangel på beslutninger som på en eller annen måte kan knyttes til klimapolitikk eller klimaendringer. En ganske bred definisjon, men det vi i praksis snakker om er erstatningssøksmål, erstatningskrav. Og i jussen så er det tre grunnleggende vilkår for at man skal være erstatningsansvarlig. De tre elementene er at man må ha et eller annet rettslig erstatningsgrunnlag, en regel som sier at man er ansvarlig for et eller annet. Man må ha en skade på den andre siden, eller tap på et eller annet vis, og det må være en tilstrekkelig sammenheng mellom det grunnlaget som reglene oppstiller, og den skaden som har skjedd, eller et tap man har hatt. I offentlig sammenheng så vil jo dette da være knyttet til beslutninger eller mangel på beslutninger, og det er det som er grunnlaget da for den lille innledningen min i dag. Så når vi da ser nærmere på grunnlaget, hva som kan være grunnlaget for at et offentlig organ kan bli erstatningsansvarlig, så er det knyttet til vedtak. I et vedtak så har man vanligvis tre komponenter. Man har en hjemmel, en lov eller en forskrift som sier at man kan vedta noe eller ikke kan vedta noe. Det er alltid en saksbehandling, og det offentlige er vant til å forholde seg til saksbehandlingsregler. De fleste rettsområder har ganske detaljerte saksbehandlingsregler for hvordan man skal opptre når man skal fatte et vedtak. Og siste komponenten i et vedtak er jo hvilke fakta man bygger på. Spørsmålet når man da skal vurdere ansvarsrisikoen i en klimasøksmålsak er om det offentlige, om organet, om beslutningstakeren har gjort det som kreves, det som er nødvendig, innenfor disse tre delene av vedtaket.
Og for at dette skal bli noe mer håndfast, ikke kun en teoretisk juridisk utredning, så tenkte jeg å bruke et eksempel. Det det så langt ferskeste eksempelet fra rettspraksis om en sak som har klimatilknytning eller klimarelatert skade. Det var en dom fra 2018 fra Kvam i Gudbrandsdalen, som da dreide seg om flom. Og et av bildene til Lars-Henrik viste samme skadehendelse. Dette var da et hus i Kvam sentrum, som ble først rammet av pinseflommen i 2011. Så gikk det et par år, og de bygde opp huset igjen på samme tomten. Og så gikk flommen en gang til i 2013, og da hadde Gjensidige, forsikringsselskapet, fått nok. Så da sa de til Nord-Fron kommune at dette her, det synes vi blir litt for drøyt. Vi vil at dere betaler kostnadene vi har hatt i denne forbindelse. Saken, dette er da den tapsdelen av ansvarsbildet. Åpenbart et stort tap, og forsikringsskapet ønsket da at kommunen, som var den som ga tillatelse til å bygge opp huset igjen, dekka deres utgifter. Spørsmålet her var i stor grad om det var en tilstrekkelig sammenheng mellom ansvarsgrunnlaget og skaden som har skjedd. Dette er et kart over Kvam sentrum, en vakker liten bygd i Gudbrandsdalen. Som dere ser nederst, så går jernbanen og E6-en forbi, og nordover da på kartet så går det en elv, det vil si den renner sørover ned mot Lågen, og som dere ser så er det ganske bratt terreng. Dette er elva som går rett sørover, er Vekleåa, sikkert ikke helt korrekt uttalt, men i hvert fall en elv hvor det har vært kjent flomproblematikk, og den har vært både vedlikeholdt og plastret i flere omganger. Helt tilbake på 30-tallet så gjorde både kommunen og lokale store arbeider for å holde elva trygg mot flom. Men det har da vært en bygging rundt elva, og også dette huset som da er markert med en rød prikk, som var skadelidt i saken, har da vært skånet for flom i ganske mange år. Spørsmålet var ikke knyttet til den første flomhendelsen, det var da dekket av den såkalte naturskadeforsikringen som vi har i Norge. Det som var saken i rettsapparatet var om kommunen burde sagt nei etter den første flomhendelsen i 2011, og ikke tillatt å bygge opp på samme tomt. Her har jeg tatt ut flyfoto fra det aktuelle huset. Øverst til venstre så ser dere da hvordan huset lå og elva så ut før 2011-flommen. I 2010 er det bildet tatt, og det er knapt som man ser elva innimellom trærne på høyre siden av bildet der. Ser veldig idyllisk og vakkert ut, og så går man over til øverste høyre bildet, hvor pinseflommen har vært på ferde og rydda både elvebredder og fylt opp hagen til husherren med grus og rusk og rask. Nede til venstre så er det huset bygd opp igjen, omtrent på samme sted. Og elva, som dere ser, er rydda og plastret litt, og det er påbegynt en del utbedringsarbeider for å hindre at det samme skulle skje igjen. Dessverre så gikk det jo da bare et års tid før flommen slo til igjen. Nederst til høyre så ser dere hvordan det så ut etter 2013-flommen, og igjen så er hagen full av elvemasser og rusk og rask, og da hadde Gjensidige altså fått nok. Saken, den gikk først i Nord-Fron tingrett, og ble deretter anka til lagmannsretten. I tingretten så vant kommunen, altså ble frifunnet. Gjensidige ble fortsatt sittende igjen med regninga, og i lagmannsretten så kranglet de videre. Og for dere som da husker tilbake et par minutter til den oversikten over vedtak i offentlige sammenhenger, hva som kan være galt, så vil dere kanskje kjenne igjen argumentene som partene brukte. For forsikringsselskapet, de sa for det første at loven krever sikkerhet, altså hjemmelen. Kommunen hadde ikke hjemmel til å gi den byggetillatelsen som de ga.
Loven krever at det skal være sikker begrunn, så tilstrekkelig sikkerhet mot fare eller ulepper. Det mente forsikringsskapet at var brutt. Dessuten mente forsikringsskapet at kommunen hadde gjort for dårlig utredning. Hvis de bare hadde undersøkt litt bedre, så ville de funnet ut at her var det ikke trygt. Og sist så var det kjent på vedtakstidspunktet at det var en høyere risiko, sånn at de ville da hatt, de bygde på uriktige fakta når de ga den tillatelsen til å bygge. Og det å bygge på feil fakta er i seg selv en mulig grunn til at vedtaket da blir ugyldig og kan være en erstatningsgrunn. Kommunen på den andre siden mente at denne regelen i plan- og bygningsloven om sikker byggegrunn er en dynamisk regel som må tilpasses forventninger, og ikke en absolutt regel som må håndheves likt i alle tilfeller på alle steder. De mente at det var tilstrekkelig sikkerhet, fordi det hadde vært et hus der, og partene var kjent med at det kunne være en flomliske og så videre, sånn at de unnskyldte seg med det. Videre så mente kommunen at de hadde gjort det som kunne forventes. De hadde hatt en tilstrekkelig saksbehandling og kommet frem til at de oppfylte kravene, og dermed var det godt nok. Dessuten så mente de at selv om de hadde undersøkt, så var den kunnskapen om flomrisikoen såpass ukjent og utilgjengelig at de uansett ikke ville fått den informasjonen de trengte. Og sist men ikke minst, så mente de at huseier også kunne lastes for dette, for han måtte da vite. Det som da er oppsummeringen og status på dette området er lagmannsrettens konklusjon. De bygger også på tidligere høyesterettsdommer som gjaldt tilsvarende problemstillinger. Og spørsmålet er om kommunen var aktsom. Og normen som er oppstilt er en sånn form for litt sånn juridisk lyrikk, forsvarlig ut fra den på søknadstidspunktet tilgjengelige kunnskap. Det vil være en konkret vurdering hva kommunen har gjort og hva kommunen har bygd på når de gjør sitt vedtak. Der må man legge vekt på både kjente fareindikatorer. Er det et sted det er kjent flomproblematikk eller rasproblematikk? Har man faktisk vært ute i terrenget og undersøkt? Hvilke råd og anbefalinger har kommunen og tiltakshaver fått fra fagorganer og andre? Og sist, men ikke minst, så er det også lagt noe vekt på tiltakshavers kunnskap. Kommunen kan antageligvis komme litt billigere unna hvis tiltakshaver går inn med full kunnskap om den potensielle faren. Det er veldig, veldig kort om ansvarsrisikoen for kommuner. En siste liten notis som jeg har lyst til å ta med, fordi den er veldig tidsaktuell, er dette klimasøksmålet som pågår. En litt annen form for søksmål, men verdt å merke seg. Natur og Ungdom og Greenpeace saksøkte staten for tildeling av oljeboringstillatelser fordi de mener det er i strid med grunnlovens rett til et godt miljø. Den har også gått turen gjennom tingrett og lagmannsrett og skal nå behandles av Høyesterett i starten av november, og kan være en indikator på hva som kan komme også mot kommuner og andre offentlige organer i tiden som kommer, nemlig at organisasjoner eller privatpersoner går rettens vei for å få kjent beslutninger ugyldige på grunn av klimaaspekter. Og da blir plutselig den saksbehandling av saksgangen og hvilke hensyn som vektlegges veldig mye viktigere.